ser ut som kanskje klokka er 9 eller noe. Men det er den altså ikke. Den er 2. For de som ikke er oppdatert, så bor jeg midlertidig hos kjæresten min, fordi jeg ikke fant noe leilighet. Verken for meg selv eller sammen med Mathilde. Vi hadde jo sikkert fått tak i en leilighet, men det er veldig kjipt å flytte fra en ganske grei og fin leilighet midt i Bogstadveien til noe som ikke var så veldig bra langt opp på Bjølsen, liksom. Så derfor så har jeg vært veldig kresen under hele perioden, og heller valgt å bo her frem til jeg finner noe som suits my preferences. Så på grunn av alt dette her så har jeg sovet veldig dårlig. Så i dag så skal jeg til DPS på ADHD-kurs. Dette har jeg jo snakket om i noen måneder nå, fordi jeg fikk jo tilbudet om det for lenge siden. Og så fikk jeg jo vite sist jeg var på DPS at kurs og kurs, det er jo mer gruppeterapi. Ok. Er det bare jeg som søler ned hele fuckings badet når jeg fjerner this right here? Altså, det blir vann på hele gulvet. Forresten, et supertriks for å hjelpe huden med å være ren er å bruke, når du skal fjerne liksom vann og sånt fra ansiktet, så bruker jeg en klut på 2 dager. Forresten, kjapt før jeg går videre, så vil jeg bare, altså, det er vann på hele gulvet jeg må tørke opp. Jeg bor ikke hjemme nå hvor jeg kan ta sjanser på at det går bra med gulv og sånn. Nå bor jeg i en leilighet som kjæresten min har pusset opp og brukt mye penger på selv. Så her kan jeg ikke eksperimentere på den måten. Men jo, det jeg skulle si er at jeg har et samarbeid med koreansk hudpleie. Og det er jo ikke nødt til å legge under en stein at koreansk hudpleie er jo veldig i vinden for tiden. Og det er en grunn til det. De kan lage hudpleie, blant annet. Så hvis dere har brukt dette merket før, eller er nysgjerrig på koreansk hudpleie, så har jeg en rabattkode som heter Nelly, som gir dere 15% rabatt. Altid. Dette er en mild peeling, altså peeling pads, for eksempel, som jeg bruker hver eneste dag. Og den er såpass mild at man kan bruke den hver eneste dag. Jeg har aldri hatt. Jeg har aldri hatt så glatt hud som jeg har på disse produktene. Og vi har hundrevis av serumer som er supernaturlig, så du kan bruke opp til 4 serumer per gang, morgen og kveld. Hiv det på! Men jeg føler meg så fresh, og hvis jeg glemmer hudpleie et par dager, så føler jeg meg fremdeles fresh. Jeg føler fremdeles jeg har den gløden. Og de har liksom pakker for menn, de har pakker for aknehud, de har pakker for så mye forskjellige ting da. Det er liksom, du kan skreddersy det. Så her er i hvert fall de jeg bruker, altså rekkefølgen på de jeg bruker. Mitt største problem med denne nettsiden, det er å bare kunne klare å plukke ut 4 serumer. Fordi jeg vil bruke alle, fordi alle har liksom alt trengs til min hud. For cirka 3-4 uker siden så var jeg oppe på DPS. Og det er eneste gangen jeg var der, og hadde teamet uten at jeg filmet noe rundt det. Og det er fordi at det egentlig skulle bare være et kjapt møte med min psykiater og en psykolog, som det er de to som holder dette her, holder denne gruppeterapien da. Jo, vent da, jeg filmet jo det. Kom med på nå. Da har jo det kommet ut før det her. Sorry, da har dere sett det. Men i hvert fall, jeg fikk jo 6-7 ark, og den ene blant annet skrev ned 3 ting som dette kurset her skulle liksom ha gitt meg. Det var jo helt frem til jul, så hvis dere vil forresten, så kan jeg filme hver time. Sånn at det kommer ut en gang i uka, så kommer det ut denne ukens terapi, og så kan jeg dele litt, og så kan jeg liksom gi dere litt gratis informasjon gjennom YouTube-kameraen da. Men på den timen så fikk jeg et ark, som sagt, hvor jeg skulle skrive ned det jeg ville ha, altså mine personlige mål, hva er det jeg egentlig vil, hva er det jeg ønsker forbedringer på, og hva kan jeg håpe at kurset på en måte gir meg. Og hun, psykologen, hun tror jeg er med mange ADHD-pasienter, fordi hun sa veldig ofte sånn, og det går helt fint om du mister det. Det går helt fint, da bare får du det på nytt. Så jeg bare, ok, nice, herregud, men det er ikke noe problem. Dette er jo virkelig det jeg vil, og jeg skal skrive på dette arket med en gang jeg kommer hjem, og hva jeg har lyst til å forbedre, og hva jeg ønsker å få ut av dette kurset. Men sånn er det jo. Man blir veldig, veldig gira for sånne ting, og så bare, og så mister du helt interessen i det. Selv om jeg synes det er spennende. Så jeg har jo glemt det bort, og jeg mistet ikke. Så jeg fikk nytt for 1,5 uker siden, da jeg var der, og da filmet jeg ikke. Sist jeg var der, så da fikk jeg nytt ark. Det var også første gangen jeg gråt på timen. Jeg tror det er fordi jeg er veldig sliten. Og så spurte jo psykiateren meg om det egentlig jeg skulle ha skrevet ned på arket. Liksom, hva er det du vil få ut av dette kurset? Og da sa jeg til han at i bunn og grunn så ønsker jeg bare å møte mennesker, høre deres erfaringer, høre hvordan de takler livet, og bare
få en tillhörighet och det var där jag började gråta för jag har aldrig følt på en tillhörighet. Jag har alltid varit jenta som bara var i vägen eller som egentligen ja, hon har en mening men det är ju bara Nelly liksom. Hon inte ta det hon säger seriöst. Jag har alltid haft den där känslan. Och det är ju för att jag har jag snackar utan att tänka mig om och jag säger kanske ting jag inte menar och jag lägger kanske inte så mycket vikt i mycket av det jag säger och så vidare och så vidare. När det har varit sån upp igenom så har jag kanske inte folk tagit mig seriöst då. Selv om jag har lust till att participate, ikke sant, vara med i grupper och si min mening och komma med fakta på bordet och så har jag kanske varit sån då för jag har varit den jag har varit hela livet mitt. Så då började jag gråta när jag liksom snackade om det för jag tror det har varit i undermedvetenheten men jag tror inte jag har tänkt så mycket över det. Jag tror jag bara tänkt att det är bara sånt för jag bara alltid bara har varit sån. Men då fick jag i vart fall arket på nytt och det är en och en halv vecka sedan jag har varit där. Har jag skrivit på arket? Nej. Har jag en timme om 2,5 timme? Ja. Så det tänkte jag att vi kunde göra sammen. Vänta, jag ska hämta det. Så jag vet var det ligger nu då. Fan. Jag fick ju överslaget på vad timmen skulle vara fram till jul. Och nej, då har jag ju inte det arket. Då jag husker ju inte vad som stod. Okej, då måste jag gå tillbaka i kamerarullen min här och checka vad det var som stod. Ja. När jag checkade igenom kamerarullen på mobilen så när jag på kamera på PC:n så fant jag ut tillbaka till det klippet där jag låg i gräset där i den förra DPS-vloggen. Men jag säger ju inte vad som står. Jag säger bara att det är sån målark. Okej, men då får jag bara sätta mig ner och så måste jag skriva det på mobilen. Okej. Så vilket mål? Hvis jag skriver ner här sån generella mål och så hvis jag ser på det arket här över vad vi ska liksom gå igenom så kan jag kanske komma på vad jag liksom önskar hjälp med. Vi får ju också hjemme oppgaver som vi ska göra egentligen varje dag. Och då sa jag psykologen till mig att många kan uppleva att de inte får det till och så mister man motivationen och tänker att jag får det inte. För det är en väldigt sån typisk tecken på det och sån eller symptom då att man bara ger upp med en gång man inte får det till. Då är man ju brutlig. Så jag kommer till att vara väldigt öppen med kärleken min om vad vi har gått igenom så att han kan hjälpa mig. Det jag gläder mig till är också 11 januari så ska det vara pårørende kväll och då kommer han med förslag om att kjæresten min borde vara med då. Idag så ska det bara vara introduktion så då ska vi säkert fortelle lite om oss själ och vad vi syns är vanskligt och liksom sånt. Och det är ju ett problem som jag har. Jag syns det är ofta väldigt vanskligt att sätta ord på ting. Och nu är jag sån som för exempel funkar medicin min nå, vet inte. För jag känner mig lik. Det är därför jag på något när jag sitter i den här i detta terapirummet så hoppas jag att jag känner ja men sån är jag och det vill jag också fixa. Generella mål så kan jag skriva herregud, nå hade jag det akkurat på tunga. Humör mitt, humör generella mål, humör kontroll. Vad heter det? Nej, jag miste ordet. Humör känslosregistret. Och så fucking irriterande att jag inte husker det. Har jag tagit den medicin min idag för jag blir nu blir jag det känns inte sånt. Okej, jag kommer skit på det. Nu blir jag irriterad att jag inte kommer på en så enkel. Det går skickligt ut över mig när känner att jag blir skickligt irriterad av det för jag har snackat om det massa. Jag skriver bara stabilt humör då. Nummer 2 som jag fick chock av att man kunde göra något med var att vara överväldigt. Inte bli överväldigt. Jag har så dålig ordförråd. Jag förstår inte. Varför kom jag inte på dessa orden? Fy fan, nu blir jag skickligt irriterad. Stabilt humör, inte bli irriterad. Det är ju ett felles begrepp. Jag blir skickligt irriterad. Känslosreglering för det står här för fan. Jag trenger hjälp med känslosreglering. Och så är det den impulsiviteten, impulskontroll, snackar vi också om och jag känner inte jag har det absolut, men jag känner inte jo kanske borde skriva det, osäker. För jag känner inte det är något jag egentligen trenger hjälp med för det går inte väldigt ut över livet mitt för jag kommer bara på de morsomme tingena som att jag vill ommöblera mitt på natta eller att jag sitter sent på natta och snackar med vänner på Facebook om att vi må ha Halloweenfest och så lager jag gruppa där och då och inviterar bara massa folk mitt på natta och det är ju bara gøy liksom stress men kommer inte den under känslosreglering det gör den depression och angst vill jag bli bättre på men jag skriver ju på i generella mål så jag skriver impulsivitet kontroll och lite mer sån översikt. Jag känner på något att jag lever väldigt här och nu och bara tar beslutningar hela tiden istället för att klara lägga en plan och förhålla mig till den planen. Inte bli så fort överstimulerad, alltså överväldad eller understimulerad. Det är dopamin hos oss med ADHD som inte fungerar som den ska som gör att det blir sån. Och så sista jag måste skriva depression och angst, tror jag. Jag skriver den på den överstimulerad för paralyse för det får jag ju ganska ofta. Men jag bara
Och hodet mitt, kom igen eller det är bara att resa sig upp, det är bara att göra sån, det är bara att göra sån, men så gör man inte något med det. Det är som att man sitter på en date och snackar tull. Och så det enda man klarar som varför sitter du och säger det här, si något annat, bara si något, si något som intresserar dig, bara si alltså, ikke sant? Det är som att du har en sån djävul och ängel inne här som krangler. Klockan har i alla fall rukket att bli 3. Kärsten min är färdig på jobb om 2 timmar och jag sitter här och har varit vaken i 2 timmar. Sjekk de nye kule skoene mine fra Junkern. Det de feteste skoene jeg har eid i mitt liv. Det retro Reebok sko. Damn, jeg føler meg så kul. Jeg har jo SF-koden til dere. Med koden min så får dere skoene for litt over 900 kroner. Så det en ganske bra deal. Men herregud, jeg sitter jo og redigerer i senga og har skikkelig flyt. Så tar jeg bilder av skjermen. Så sitter jeg og skriver. Ja, nå har jeg, nå sitter jeg i redigering og skriver liksom dette snakker jeg om og dette snakker jeg om. Skal prøve å få et video på fredag. Så lager jeg en story til av meg selv. Jeg bare, ja, nå sitter jeg og redigerer litt frem til jeg skal på min første gruppeterapi for ADHD og gleder meg til det og snakker litt om hva jeg forventer og skal filme til dere og la la la. Så skal jeg til å redigere den og så plutselig så ser jeg på mobilen min at jeg har fått sånn varsel sånn fra diakonhjemmet. Så står det sånn. Når du ankommer sykehus, jeg vennligst registrerer deg. Og den får jeg jo alltid en time før jeg skal være der. Og bare, herregud, klokka 4 skal vi være der om en time. Og jeg har aldri reist herfra før. Så veien er mye lenger. Så nå har jeg stresset rundt og gikk fra å være dritchill til å bare plutselig ha dårlig tid. Jeg må finne ut av hvilken faen trikk jeg skal ta. Men der kommer det en tidlig dør som jeg må åpne før jeg tar opp mobilen. Ruter. Jeg skal først fra... Jeg skal først til Storo, og så skal jeg ta banen fra Storo. Og det 2 minutter på meg fra trikken til banen. Klokka 16.41, så det 20 minutter til timen. Tenker at siden vi alle skal sitte på samme venterom og vente, så har jeg lyst til å sitte ute så lenge som mulig. Fordi når jeg skal på vanlige timer hos psykiateren, så sitter jeg jo på... Et venterom hvor det maks er en til, og det er veldig sjeldent det er noen andre der i det hele tatt. Jeg tenker at jeg sitter her til klokka er 53. Jeg har jo ikke spist sin frokost, så jeg er jo helt skjelven. Ok, så det er 5 minutter inn til timen, og jeg er her. Jeg bare ble så skjelven og nervøs nå at jeg må bare roe meg ned i 2 minutter før jeg går inn. Jeg skjelver så mye. Ja, man ser det kanskje. For de som ikke vet det, så er jeg en ganske genert person. Det skal jo være 10 stykker der jeg ikke kjenner. Ok, nå gjør jeg det bare. Fuck det. Ja, da er jeg ferdig. 2 timer senere. Fått med en bok og sånn. Veldig kul. Jeg ble jo veldig fort varm i trøya. Og liksom tok ordet ofte og... Men altså, for en tilhørighet. Jeg har følt på. Jeg har liksom ikke... Det stresser meg ikke ved å sitte og riste på beina. Eller klikke med kulepennen. For jeg vet at folk... kjenner på det samme. Jeg vet ikke, det er så veldig mye inntrykk, så jeg vet ikke helt hvor jeg skal liksom starte. Det var jo, det begynte jo 5, rundt 17:50 så fikk vi pause. Og da satt jeg ute på en sånn balkong og snakket med noen og delte litt erfaringer. Og det er sånn, nesten alt som blir sagt kjenner jeg meg igjen i, og andre kjenner seg igjen i meg. Og det har vært flere ting som jeg ikke har tenkt på har vært ADHD. Og det var, herregud, nei, det var kjempegøy. Men vi gikk gjennom, liksom, hva er ADHD? Det var liksom litt PowerPoint-presentasjon. Så jeg ble jo helt sånn, den siste timen nå, det var liksom terapeutene da, som liksom spurte sånn, ja, vi tar både kritikk og ros, og er det noe dere har lyst til å si? Og jeg bare, ja, det ble litt, liksom litt mye prat. Og PowerPoint, altså at det ble litt sånn foredrag-ish. Så den siste timen, den var helt jævlig. Fikk nesten ikke med meg noen ting, og jeg satt bare og fokuserte på om min stimming gjorde lyd, sånn at andre ble ufokusert. Og hvordan kan jeg sitte, og hvordan kan jeg gjøre ting for å underholde meg selv, for å stimulere meg selv. Det var veldig givende. Så hjemmeleksa min nå er å skrive den målutredningen, den som jeg snakket om tidligere i dag. Hva er det jeg vil ha ut av kurset? Det var liksom sånn, jeg var jo ikke den eneste som hadde glemt den. Papir eller mistet det, eller så føles bra. Jeg føler meg som en del av en gjeng, og det føles uvirkelig deilig. Kjæresten har ikke kommet hjem enda, men hun kommer hjem snart. Men jeg fikk det heftet her. Psykoterapi for voksne med ADHD. Psykoterapi! Her er det arket jeg snakket om i dag, som jeg måtte få på nytt i sted, fordi jeg ikke hadde, eller jeg hadde mistet det. Og så fikk jeg også et sånt utfyllningsskjema som jeg har gjort tidligere også, hvor jeg skal liksom krysse av for hvor sterke symptomene mine er og sånn. Og her er alle powerpointene og sånt inni da, sånn at man liksom, du glemmer ikke på en måte. Det står her hva man skal gjøre. Større risiko enn andre for også å rammes av
Altså hvis du har ADHD. Depresjon, kortere episoder med nedstemthet, bipolare lidelser, angst, tvangsatferd, misbruk, personlighetslidelser, lærevansker, tics, søvnforstyrrelser og ulykker. Og så mulige konsekvenser av å ha ADHD, får dårligere karakterer på skolen, må gå om igjen et skoleår, har større vansker enn andre med å få seg jobb, er oftere arbeidsledig, har større behov enn andre for NAV-tiltak, blir oftere foreldre i tidligere alder, altså før du 20, skiller seg og separerer seg oftere enn andre, har dårligere helse, har oftere fravær fra arbeidet, kan utvikle misbruk, altså alkohol og rusmidler, og kan havne i kriminalitet. ADHD-symptomer hos voksne, sviktende oppmerksomhet, jepp, indre rastløshet, jepp, glemsomhet, jepp, uorganisert atferd, jepp, klarer ikke å liksom holde struktur på ting, impulsivitet, jepp, humørsvingninger, jepp, presterer under sitt forventede nivå, jepp, problemer med rutiner og regler, jepp, arbeidsløshet, nei, brutte relasjoner, ja, og andre sykdommer som depresjon, angst, person, ja. Ressurser, altså gode ting man kan ha når man har ADHD. Energi, nysgjerrighet, spenningssøkende / risikosøkende. Du får liksom mer ut av livet ved å tørre å gjøre litt ting. Kreativitet og fantasi, tilpasningsdyktig. Og evnen til å være hyperfokusert er jo en kjempegreie med det, som regel. Men det kan også være dumt. Du skal legge deg, for eksempel, men du må bare finne ut av alt dette her før du klarer å legge deg. Så det er definitivt veldig mye her som jeg kommer til å lese om igjen og ta bruk mye. Så neste gang, sesjon 2, som det står her. Nevrobiologi ved ADHD og introduksjon til oppmerksomt nærvær. Og det merket jo at i alt fler, at man bare, man kobler helt ut og driver med sin greie. Og det var mange ganger jeg sonet ut, og så var det sånn, prøvde å hente meg inn igjen, hva er det de snakker om nå? Men altså, det var så rart, og jeg har ikke følt på den der, den type stimulien der, når jeg sitter i ro, på veldig lenge. Fordi det var jo det som var liksom kjempevanskelig med meg da jeg gikk på videregående, og det er derfor jeg ikke klarte å fullføre videregående, fordi jeg hadde ingen motivasjon, og jeg bare sona ut, og lalalala. Hadde jeg fått riktig oppfølging, så hadde jeg jo klart å stå videregående, og hadde jeg fått den hjelpen og blitt sett på den måten jeg skulle blitt sett på, så hadde jeg jo klart ting mye bedre. Men jeg har ikke opplevd den der å sitte i ro og følge med på noe som er viktig. Jeg har ikke kjent på det siden, ikke sant, videregående. Så det var en kjempeutfordring, og jeg satt jo sånn her hele tiden. Men jeg var jo ikke den eneste, og det er det, den følelsen der jeg søker så iherdig da. Så det å på en måte endelig få den du er en del av oss-følelsen er noe jeg aldri har kjent på, og det var utrolig deilig. Men jeg ble fort varm i trøya, turte å liksom komme med innspill, og det at man forklarer seg selv, og folk er sånn, jeg er helt lik, er en følelse alle fortjener å kjenne på ofte. Som jeg snakket om litt tidligere i dag, er jo den her følelsen av å ikke bli tatt seriøst. Fordi hun er jo hun der rare klovnen der som har ADHD. Hun tar vi ikke så seriøst, liksom. Og når du får høre det, og folk har den oppfatningen av deg gjennom hele livet, så tror du til slutt ikke på deg selv. Og så hvis noen sier til meg sånn, ja, det var godt tips. Eller sånn, ja, det kan vi prøve. Så blir jeg sånn, mener du det? Og så tror jeg ikke helt på det. Og det er jo også noe som man kan kjenne seg inn i. Alt i alt, dritnysgjerrig. Veldig fornøyd. Og gleder meg til neste uke. Det blir spennende. Håper dere er like gire som meg. Jeg kan ha noen sånne dagens tips og triks og råd jeg har lært. For eksempel. Og jeg føler at den videoen her treffer, first of all, alle dere med ADHD som følger meg. Men det kan også være ganske viktig for dere som ikke har det, men som har enten en partner, eller et barn, eller en forelder, eller noen i deres nære relasjon som har diagnosen. For det er en liten jobb for de som er rundt deg, om å kunne klare å forholde seg til oss med ADHD. Men det har blitt veldig mye ADHD-content på kanalen min det siste. Jeg håper dere liker det. Det er jo noe som er veldig relevant for meg, og som jeg brenner mye for. YouTube er en fin plattform å lage innhold som det her. Håper dere liker det. Hvis dere har lyst på litt annet content, gjerne gi meg forslag i kommentarfeltet, og så snakkes vi i neste video. Hei da!